Hvordan funker det her? Ja, jeg ser. Se! En orale løse! Og så ser du bare, deg. Ok, faen. Bare gå nå! Fokus, jeg kan ta fokus på deg. Ja! Deilig. Faen, det gikk ikke. Og så gikk mobildaten min tom, jeg sa. For noen dager siden. Men nå er det kjørt med en sympati. Hei til folkens, så kommer jeg tilbake til en video på min trupepi. Pokemon. Pokemon Go. Hvilken level er det da? 22. 20, det er litt. Hallo. Se, se her. Det var liksom ikke... Se her. Se her. Så man det veldig bra. 20, helt 20. Så man det veldig bra. Ja, du ser liksom helt greit. Ok, nå er vi innestengt i Fognerbadet. Og vi skal... Vi skulle leke til Fognerparken. Vi gikk litt feil, ja da. Ja da. Ja vel. Ok, da får vi bare klatre over her da. Det er fint, for faen. Jolla. Jeg må til banen, altså. Jeg følte banen litt mer. Ok. Ok. Hva faen er rolig? Hvor? Fikk sånn. Jeg er inne og til samme banen, faktisk. Vi må bare gå ut, da. Okay, titel. Fanget i Fognerbadet. Og så må du ha sånn der, hva heter det? Sånn der, jeg har ikke glemt hva det heter. Fuck. På videoen, når du ikke har klikket inn på den, så... Thumbnail. Thumbnail. Så må du ha sånn der, fanger. Som bare sånn, fuck. Men nå skal vi komme oss ut. Vi finner bare det. Så kom oss inn. Sånn takk. Let's go, mission. Ikke bli inn. Ok, vi har blitt fortsatt av badevakter. Ja, fordi vi gikk oss vill inn i Fognerbadet. Badevaktene var politi, og vi var familie. Det anbefales ikke blindestikt. I Fognerbadet, da kommer politiet og tar deg. Jeg har lyst til å gjøre ved å gå inn her uten billett. Det var helt åpent, liksom. Film borte. Helt åpent, du kan bare gå rett inn, og så bare trodde vi, åja, det er sikkert en port inn til Fognerparken her veien her. Jeg tror vi må fikse autofokus. Ja, bra. Ok, vi kan vite. Hvor er billett, Luka? Vent da, baby. Se på da. Nå går vi riktig vei. Ei, sånn ser. Så det er ingen ny billett, Luka, da. Det er sånn. Hva faen blir rullet han? Hva er det? Han lører at der bort. Skal jeg bort dit? Skal vi bort? Vi skal inn i Fognerbadet og bort. Vi skulle gå rett over hjernen. Nå må vi gå i stedet for. 2 meter, 200 meter, så må vi gå 50 meter. Hun dama. Ja, hun bare, hvor er det dere tenkte dere? Altså vi bare, ut, har dere kjøpt billett? Nei. Men vi gikk feil, så jeg tenkte ut, at dere må kjøpe billett. Hun bare, det var feil, så hun tenker å klikke i vinkel da. Vi gikk feil! Hun bare, du må ha bullet. Jeg bare, nope. Det er Ivi nesten børs. Her er det sånn, det prøver guys. Du vil snakke litt høyere, I think. Thank you.
Nereden buluyorsun? Hadi buluyorsun. Eller. Det jeg kommer til å finne i dag er enten Snorlax over 1000 tegn eller Dragonite CP10. CP10? CP10, oh yeah! Jeg fant den Aerodactyl. Ja. Veldig festlig, bare sånn gass, ja. Fordi det sånn Pokémon, vennen min hadde det. Jeg har så Chris. Og så var det andre siden av byen. Vi løp i 11 minutter, og så kom vi 1 minutt før vi spurte 11 minutter. Så kom vi 1 minutt før den, eller sånn, 10 sekunder før den dispå den, og trykket på den. Så fucking 29 CP. Jeg var sånn, jeg løpt sleit i 11 minutter, spurte alt, dritsliten svett. Og så bare... Hvis du griner. Hei, kjær, hvis vi... Hvis vi har gått feil nå, så klikker jeg. Det har sikkert gått feil, det er sånn. Den rutinen. Her står det at det er en vei opp her, som går inn i Følgeborg. Det er en god følelse. Eller Charmander i 63. Det er det jeg har lyst til å finne i dag. Eller jeg har lyst til å finne... Er det ikke sånn Squirtles farm her da? Det var Squirtle før, og så har det blitt ganske bra med Charmander. For det var her, nå har vi hatt tre Charmander. Da du fikk 10 minutter? Ja, på 10 minutter. 3 Charmanders på 10 minutter, og alle var over 100. Den jeg har nå er 377, den høyeste. Og jeg tenkte Volve, eller jeg håper jeg får en høyde da. Volve til, vet du hva det heter? Jeg har lyst til å Volve den i hvert fall. Jeg fikk lov, ikke sant? Ok, nå skjønner jeg meg igjen. Yes. Det er inn der. Inn der var, vi. Det er en gulgym, kanskje jeg kan plassere noe. Et 769 snå, det er ikke så uklart, altså. Men har ikke du bedre enn det? Jo, jo. Men jeg kan liksom ikke... Se her, her inne var vi. Så, nei, det er ikke inn der vi. Her, det var hos noe like, i vink. Se her var vi. Det kunne gått. Liksom, da, hvis de har en billettluke, så tenker jeg, sett noen i billettluka. Ja, bare sånn der, ha den åpen, hvis ikke jeg lov til å gå rett inn. Og den der, og den der, det er nesten sånn pil. Gå inn her, liksom, det var den der, alle andre stengt, så var det en dør som var åpen, og billettluka var stengt og alt sånn. Da var den der, ja, hva tenker du der da? Da er det lov til å gå inn, ikke sant? Men, hei da! Hva skal du ha? Hva sykker du? Den der! Hva sykker du? Jeg har med litt baller på hotellet, når det er pokeball og alt sånn. Fordi det er sånn, du kan liksom bare 15 minutter for å spinne, så når jeg ser på sånn der håndball i OL og fotball og sånn i OL, så har jeg det oppe, da har jeg vært 15 minutter for å spinne, så har jeg med baller. Fordi det er sånn, en meter fra hotellet, så er det sånn der, jenter som sitter med koffert, så heter det reisetrøft, så... Babene har full lysstykke. Nå er jeg skinner da. Og Andrasi vinner først. Vi må sjekke om vi ser på den da. Hvis den er over 500 så er det verdt å ta den. Hvis ikke så... Nei, jeg kan ikke vise en dritt da. Ja, jeg tar den da. Så det er ikke synd. Kommer den da, kommer den da. Vi løper den. I can finally breathe, and I know it cannot last, but at last I can finally see.
Hva sang er det nå? Ja, ha det. Snakkes i neste episode. Ja, det lyder bra. Ha det bra. Ha det bra.